Ja, jeg vil fortelle litt om hvordan jeg bruker video i min undervisning, i min opplæring på restaurant- og matfag. Jeg vil først fortelle litt om hvorfor jeg bruker video. Det gjør vurderingsarbeidet mitt mye bedre. Det blir enklere for elevene å drive med egenvurdering. Med enklere så tenker jeg på at det blir lettere for elevene å vurdere sitt eget arbeid ut ifra vurderingskriteriene når de ser seg sjøl i arbeid. Enten det er på kjøkkenet eller om det er i serveringa, så kommer det helt tydelig fram på hvordan vi har jobba. Og det er som sagt lettere for elevene å vurdere seg sjøl, og det er lettere for meg som lærer å vurdere arbeidet til elevene. Og det er et veldig godt utgangspunkt for underveisvurdering og hjelpe elevene videre på veien til å nå de kompetansemålene de jobber med. Jeg bruker også video til å vurdere sluttresultatet til elevene. Det er jo en del av kompetansemålene, som f.eks. opplegging av retter, utseende på fat og oppdekking av bord og forskjellige oppsatser til selskapsservering osv. Og da lar jeg elevene ta bilde av sitt eget arbeid, og det danner grunnlag for sluttvurderinga, og selvfølgelig også underveisvurderinga. Å vurdere bilder som elevene har tatt av eget arbeid, enten at jeg tar det med elevene én til én, eller om vi gjør det felles i klassen, så ser jeg også at det har en utrolig god læringseffekt når elevene har samme utgangspunkt med råvarer og retter og tallerkener som de jobber med, og at resultatene blir så vidt forskjellige som de blir når 15 elever legger opp 15 forskjellige desserter, f.eks. Det er en utrolig god læringseffekt for elever å se hvordan andre jobber. Det blir veldig synlig. Jeg nevnte litt om hvordan jeg jobber med video i forhold til sluttvurdering, og jeg tenkte jeg skulle fortelle litt om hvordan jeg jobber med eller hvordan jeg bruker videofilming, sånn at elevene skal få være med på å sette vurderingskriteriene sine og bevisstgjøre elevene på hvilke kriterier de blir vurdert etter. Et eksempel på det er f.eks. i et serveringsarbeid at elevene får se en film hvor en servitør utøver serveringsarbeidet i henhold til full måloppnåelse, altså en karakter opp til 6. Etterpå så skal elevene få lov til å lage filmer sjøl, hvor de skal lage en film som representerer et serveringsarbeid til en karakter 1 til 2. En film som skal representere måloppnåelse til en treer og firer, og en film som viser full måloppnåelse, karakter 5 til 6. Ved å la elevene jobbe med å filme sitt eget arbeid i forhold til forskjellig måloppnåelse, så vil det bevisstgjøre elevene veldig i forhold til hvilke kriterier de blir vurdert etter. Og de får også være med og ta del i hvilke kriterier som er viktig å få fram i forhold til kompetansemålene de jobber med. Jeg bruker også å gå rundt med videokamera og filme helt vilkårlig elevene sitt arbeid på kjøkkenet og i serveringa, og nesten litt sånn uten mål og mening. Men det som jeg ser, er at når jeg filmer i løpet av en arbeidsøkt på kjøkkenet, og jeg setter meg ned med råmaterialet som jeg filma, så fanger jeg opp enda flere vurderingssituasjoner når jeg får sett det på film sjøl, som blir utgangspunkt for veiledning for elevene og for klassen. Så på den måten så hjelper videokameraet meg og filmen meg på å få med meg alle de viktige tinga som de jobber med den arbeidsøkta.
Det verktøyet vi bruker, det rett og slett kamera på mobiltelefonene, og det fungerer mer enn godt nok. Som yrkesfaglærer så synes jeg video er et utrolig nyttig verktøy i forhold til mitt vurderingsarbeid og elevene sitt egen, eller sin egen vurdering.